Hallå allesammen. Vi har väntat på dyk. Kära sjåare. Då är vi klar till att starta, är vi inte det, Petter? Men så har vi juxat lite. Kungen. Ja, fint. Ja. Det begynte rett på en cutscene når jeg startet opp filen, så har jeg vært litt redd, men så kom det en sånn tekstboble som stoppet det, så har det vært sånn. Raspet the hero of time. Ja. Jeg gidder egentlig ikke lese det her, så den committed som... Committed a crime. He went back in time. Committed a crime. Stealing Metroid Prime, I don't know. He went back in time to the future to steal Metroid Prime. He went back in time to the future. Ja. Nice, det er... Kanskje Metroid Prime er veldig sjeldent 5000 år i fremtiden. Ja, det kan være. La oss tippe, jeg regner med. Altså, original copies, ja. For de ville jo bli mindre og mindre, men sånne... Mindre og mindre. Ja, hva heter det? Sånn repro-shit. Reproduksjon. Det, dem blir det nok ganske mange. Spørsmålet. I og med at det er et såpass populært spill. Eller hva tror du? Jeg har ikke noe vits å trykke da. Så det er bare å sitte og glo på skjermen og vente. Ja. Jeg setter og glor. Men det skal settes pris på, vil jeg påstå, om du slutter å lage sånn PC-lyd av da. Ok. Ja, det er mye så fint at det... Det var, du, forresten, sist jeg var ute på byen, ja. Så drev jeg og pratet med Inger Kari om Triforce-a. Okay. Og så nevnte jeg at ja, det er faktisk kanon at det finnes to Triforce-er. Så kom det to randomme folk, en gutt og en jente bort, men jeg bare «Dude, jeg vil høre på at du snakker om Zelda». Jeg bare «What?» Og så bare sa jeg at det er kanon at det finnes to Triforce-er. Jeg bare «What? Kødde du noe?» «Nei, har du prøvd Link Between Worlds?» Så jeg bare «Nei, det er på 3D, så der er det...» Det er annen dimensjon med en opp og ned svart Triforce, og den bare «Dude, du blow a mind!» Og det var sånn helt crazy, jeg bare «Oh, ok». Ja, det kan jeg si at det høres skikkelig ut som noen du treffer på byen nå. Ja, men det var det. 7 years ago, I didn't care about this, and today, I don't care about this. Ok, det er mer det at jeg kan historien her ut og inn, så... Altså, hadde de hatt voice acting, så hadde jeg kunnet ha suttet og sagt det der uten at, liksom. Ja. Men siden det kun tekst, så... Eller men, vanskelig for at det feste seg sånn. Men... Hans mørke ambisjoner var ikke fullønt. Og da skal du oversette norsk, ja. Go Nei, on. Go det on. Skal jeg ikke. Nei, ok. Men nå kommer i hvert fall... Det vi har spoilet 100 ganger på rad. Det vi har ventet på. Ja, bare... Der ja, nå kommer spoileren som vi har snakket så mange ganger. Faen, nå måtte jeg plutselig bæsj. Åja. Bare gå på do, det er sikkert... Du rekker sikkert å bli ferdig før cutscene er ferdig. Det som er litt greit er at selv om jeg har partyblære, så har jeg ikke partyrev. Eller, det spørs jo hvordan du ser på, da. Jeg har en såkalt Beyoncé-rev, men også... har jeg fått høre. Men... Åja, that ass, Rasmus. That fucking rass ass. Men, ja, den... Åja. Den har capacity, for å si det sånn. Capacity? Så jeg kan gå lenge. Skjønner, du er en kamel med drit. Ja, det er kjekt det, hvis du noen ganger har behov for å konservere og spare på... Damn, so artsy! Black and white! Shite. Jeg liker at du der ikke kaster noe. Ja, yeah, ja. Jeg skjønner ikke hvorfor. Ja, jeg nevnte vel dette her på den tida, men jeg missa jo det at den havna ut i vannet. Ja. Mm. Fucked i 6 måneder, cirka. Yeah. Veldig lenge, i hvert fall. På den tiden var det ikke akkurat som om man bare kunne flekke opp telefonen eller dataen og gugle. Nei, det var det. Altså, det var sånn, når vi spilte spill på 90-tallet og tidlig 2000-tallet, så var det var ikke så vanlig å google ting. Mm. Altså, jeg vet ikke når Google ble funnet opp en gang, men jeg tror faktisk det var etter 2000, da. Det?
hold that thought. Skal du... Jeg må bare stikke skal og hente noe. Ok. Det bør gå fort. Ja, ok. Ja, ja. Du får stikke og hente noe. Så får jeg bare sitte her oppe. Vent! Zelda har svarte Triforce der. Damn! Frampek! Frampek til Link Between Worlds, heter det. Men peker på deg hvis det er hysj. Jeg må da si noe mens du er borte. Det må du. For de kommer sikkert ikke til å høre din versjon av samtalen, lel. Nei. For det er så lavt og fjernt at... Men han sier noe viktig, lel. Han bare... Ja. Han bare sier masse bullshit. Men nå får vi fuckings lyspiler. Oh my god. De som vi kun bruker på bossen, og that's it. Alright. Her har vi mye gode saker, tror jeg. Wow, nå er jeg spent på hva faen det der er. Det her er det meste, faktisk. Ja, det er walkthroughs og guides og sånn shit. Ja, vi hadde jo ikke internett før faktisk siden jeg var på ungdomsskolen. Rasmus, du kan ikke bare hente telefonen din, skal filme det? Jeg skal filme det selv, okay, tenker jeg. Du kan filme det selv, ja. Så tar vi en liten sjekk på hva som foregår her. For hvem bryr seg om det køtts inn her, liksom? Ja, det skjer ting oppi her. Ja. Men det her, det egentlig skjer. Ja. Jeg tok nå bare og hentet et lite utvalg her, ja, men... Ja, ja, ja. Nei, det greit. Bare prate om det der, du. I tillegg til alt sånn... Hei, Peter. Hei. I tillegg til alt sånn koder og sånn du fikk i det sånne Nintendo Magazines og sånn. Ja, ja, ja. Det hjalp jo veldig mye, det, for så vidt. Men ja. Det var internett. Gå på et eller annet Cheatmasters, eller hva faen det heter. Ja, der fant du mye rart, vet du. Mm-hmm. Jeg hadde jo ikke internett, så jeg måtte ned til Christian. Stemmer. Dial opp. Ja. Gå inn på sånn juksesida, og print ut denne godsakeren her. Ja, ja, ja. Så vi starter på toppen, så ser vi hva som skjer her. Hvor spill er det der? Adventure of Link? Som, ja, det er Adventure of Link, er det. Nice. Zelda Get the Shield Spill på Apple Palace. Det måtte jeg ha for å komme gjennom det. Nice. Ja. Så det, ja. Til og med stiftet sammen på lekkert vis. Åh, det der er proft, ass. Nå har jeg faktisk kommet på det nivået at jeg... Stifte oppi her, og så ser jeg meg fucking fornøyd med men, det. Men bare ett spørsmål. Nå som vi har klart Shadow Temple, nå er det bare å gå til Ganon's Castle. Det er ikke noe annet jeg skal gjøre. Miau? Jeg tar det som et nei. Stemmer. Tar det som et miau først og fremst, da. Ja, ja, men... Ok, det her har vi en definitive guide. Her har vi anmeldelser av Pokémon-spill og litt sånn tips og tyks, tror jeg. Nice. Det, denne brydde jeg meg ikke så mye om. Jeg har en annen en som jeg sikkert ikke har her, men... Ja, glem det. Her, vet du, her har vi en interessant en. Her fikk jeg ikke mulighet til å printe ut. Så du skrev av? Men jeg skrev av hele fucking skiten for Body Harvest Nintendo 64. Wow. Ja, fokusere da. Ja, greit. Det står Nintendo 64 her. Du er nødt til å kalle deg selv for iCheat. Når du skriver navnet ditt. Nice. Og så kan du trykke inn kodene her for å få dit og datt. Body Harvest, hvis dere vet hva det er, så er det bare å google det, jeg guess. Det er et sånn 64-spill. Har du ikke nevnt at du vil spille det engang? Jeg har litt lyst til å spille det, men okay. Det er så fett og vanskelig å klare så mye av det. Det kan være en one off også, da. Eller for så vidt. Eller en short off. Men det er det første spillet til fuckings... DMA Designs, som endte opp med å bli Rockstar. Rainbow Bridge! Ok, hva har vi her? Pokémon Ruby, cheats, hints and codes. To find Steven. Do bunny hop som... Acerobike. Det skal egentlig være Acrobike, men ja vel. Her er det sånn... Wow, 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 Rasmus! Åh, det kom fra Cheat Planet. Rasmus. Oi! Ja, det var litt sånn sykt. Slå dere av! Ok, cool. Ja. Ja, her har dere URL'en hvis dere vil finne høyre her. Cheatplanet.com. Finnes den siden da? Jeg tviler. Oh no! Men, you gotta be shitting me! Seriøst? Wow! Ja, ja, men ok, anyways... Ja, drit i hva spillet går ut på. Ja, her er det sånn som er sånn user-submitta greier. Det skjønte jeg jo ikke på det tidspunktet, så jeg tok jo alt for god fisk, men mange av ørene her er bare kødd. Hva ser det her sånn? Hva ser det?
Well, duh. Hvem som trodde den var morsom? Enda mer Pokémon, ja. Hva har vi her? Nei, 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 det her går ikke bra. Her har vi cheats til Sonic Adventure 2 Battle, faktisk. Oh my god. Oh my god. Det her var 10.000 ganger verre. Oh my god. I tight quarters, ja. Ja, så trangt er det. Close quarters, da-da-da. It's a new show starring Peter fighting darkness. Yeah! Ha deg ut av trynet ditt, Rasmus. Ok. Please. Det var faktisk nostalgisk å bla gjennom her. Get the flame ring. Det blir noe interessant å se på. Oh. Easy cash rings for the chow garden. Eller kall, eller hva jeg spørker. Chow garden. Å, dere her brukte jeg mest, vet du, siden jeg likte chow garden da jeg var liten. Så jeg drev liksom å... Følte det guidesen her for å breede Chaos Chao og sånn. Neutral Chaos Chao, ja, det er kult. Pretty nice, det var det. Hva har vi her? GoldenEye Rogue Agent, ja, på Gamecube, det spilte jeg mye. Det var konge. Her har vi vel mer av det, ser jeg. Dette er ikke fucking stiftet sammen en gang. Dårlig jobb, Rasmus. Ja da. Åh, her har vi kodet det Sonic Adventure DX når jeg spilte det også. Ikke verst. Jeg skulle egentlig gått dit, men ok. Shit keeps going, mer... Ah, her er jo Super Mario Sunshine, ser jeg. Her er det sånn... Har du cheat codes til det også? Ja, for du finner alle blue coins. Åja, oh, ok, for 100%, det er greit. Fucking smart. Mookie Bay, blå mynter, 30 stykk, står det. Nice. Jeg liker at du kaller det blå mynter. Jep. Finn den røde flødboksen i klippene til øst, og kikk opp i luften. Bruk rocket nozzle til å skyte deg opp til mynten. Du må skyte deg opp til en liten hul i veggen, etter den første vegglabyrinten. Rasmus? Åh, jeg drev å krysse av der og sånn. Rasmus, bare sånn... Jeg må rushe gjennom her greien min. Ja. Hva skjer der? Vi må... Selv om alle Let's Playere gjør det, så må vi spille Super Mario Sunshine en gang. Ja, ja, det er fangens spil. Resident Evil, faktisk. Nei, du kødde! Enda igjen. Litt større romer i gangen her da. Hva er det her da? Nei, The Author of Resident Evil, hva er det her? Åja, det her er noen Pokémon-greier da. Tror jeg. Ja, en komplett guide til et eller annet Pokémon-spill. Hva i helvete? Hvorfor i helvete har jeg printet ut alt det her? Wow, ikke spør meg. Det var sykt. Det var sykt. Åja, det her var fra når jeg spilte Eternal Darkness på Gamecube. Prøvde å skjønne hva alle runene sto for nå. Paragon, Naretak, Paragon, Paragon, Uliath, Paragon, Paragon. Det var rart. Instruksjonsheftet til en PlayStation 1. Her har vi noe rart, tror jeg. Her har vi noe. Her har vi... Åja. Vil dere... Ok, hvis folk klarer å gjette seg til hva det her er, så blir jeg imponert. Det her er... en hjelpeskisse for å klare første banen på F-Zero GX på Very Hard. Siden der dukker det opp sånne ting som du er nødt til å plukke opp. Som kapsler, og så må du ha en spesifikk bane for å klare å plukke opp alle på de tre rundene. Og det her er sånn du er nødt til å kjøre på... I hvert fall den første runden for å få til alt. Så jeg måtte skrive ned det først. Tegne opp alt. Ja, det her kan dere jo gjette hva jeg er for nå. Resident Evil Zero. Kom igjen. Mortal Kombat Fatalities, faktisk. Really? Nei! Det kan da ikke være så spesielt gammelt. Den her tror jeg er printet ut til Mortal Kombat på PS3, faktisk. Så det kan ha noe å slå opp på. Jeg har mye mer. Jeg har en original Zelda guide og alt mulig annet rart også. Men det var alt for denne gang, så da fortsetter episoden. Det er helt sykt at de gikk glipp av noe, egentlig. Det er kanskje en av de dummeste pøslene jeg har vært borti. Alright, jeg får se det når jeg ser episoden da. Det var... Jeg satt der helt still fordi jeg bare, what the fuck? Hvilken inngang er du inne i nå? Spirit Temple. Ja, yeah. Right. Oppe i taket der, ja.
Bombtru bak det over. Not that way, that way. You're right. Skjønte jeg. Yes, I must see that. Nice. Det var ikke verst. Kan jeg skjønne? Grinkium. Hit that shit. Jeg føler noe var usynlig, men ellers var det ikke det. Det var det, den der var usynlig. Det var bare pila. Maybe you will need them. Oh, hey. Jeg lurer på om... Det er vel så mørkt da, hva? Oh, shit. Hey, nå er det egentlig vanskelig å snakke, for nå har jeg stått helt still fordi du snakket hele tiden, så nå ble det liksom... Men det er greit, du får... Oi, hei! Ja. Jeg så ikke det her. Get to a safe spot, and let's litt... run it off. Hæ? Run the episode off. Hva, er vi ferdig? We are done.